Da redegjørelsen kom, altså det første svaret til Stortinget, så satte vi oss ned og finleste det selvfølgelig. Og det som overrasket reporterne her, det var at det på to steder her hvor man egentlig henviser til dokumenter som vi ikke hadde sett på forhånd. Så det henvises til at SU skal ha tatt kontakt med departementet våren 2010, og det henvises til at departementet i august 2011 mottok en ny henvendelse fra SU. Og det stemte jo for så vidt dårlig med det som vi hadde sett fra før, og vi ba jo da om innsyn i de her to e-postene. Og her kommer det jo litt tydeligere fram hva som har skjedd. Den første e-posten, den går fra SU-leder Liv Tone Ruud til Kirsti Bergstø 28.8.2011. Vi i SU er i gang med å starte en egen organisasjon for feministisk selvforsvar. Jenteforsvaret, slik at det er lettere å søke på prosjektet. Har du tips til hva en slik søknad bør inneholde? Og det viser jo at formålet her med å starte jenteforsvaret er å søke om penger. Et av formålene, og e-posten fra SU-leder Malis Teiro Tronsmoen til Kirsti Bergstø fra 11.12.2011 sier, er det jeg skriver om jenteforsvaret riktig? Bør noen andre enn jeg og Lene komme og holde kurset ettersom alle kjenner oss som SV-SU-ere? Eller synes dere ikke dette spiller noen rolle? Så de diskuterer jo i realiteten en slags tåkelegging i forhold til hvem det er som egentlig driver jenteforsvaret. Stortinget øker videre presset, og som følge av denne avsløringen her, så ber Stortinget nå om en full redegjørelse av alle tildelinger som departementet har foretatt i løpet av 2011. Men så oppdaget reporterne noe annet med de to e-postene som dere så nå i stad, korrespondansen mellom de her SU-lederne og Kirsti Bergstø, og det var at filene viser at arkivet i Barne- og likestillingsdepartementet hadde gitt dokumentene navn. De het nummer 19 og nummer 20. Og tilbake til den oversikten vi hadde over alle journalførte dokumenter, som da var skrevet ut 24. januar, så vi at det bare var 10 brev som hadde gått, eller 10 dokumenter som var journalført. Så at det var helt åpenbart ut fra nummereringen at det måtte være ytterligere dokumenter i saken, som nå var i ferd med å bli ført inn av departementet. Vi begynte derfor å etterlyse dokumentene. Da vi startet arbeidet, så var det jo, som sagt 10 dokumenter som var journalført. 5. mars var 48 saksdokumenter fra før 25. januar journalført. Vi jobbet lenge med å finne ut hva som var embedsverket sin rolle i saken. Det var noen setninger i det aller første brevet som gikk fra Barne- og likestillingsdepartementet til Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité, som kunne leses som om det hadde vært en intern uenighet mellom embedsverket og den politiske ledelsen. Vi visste også via kildeopplysninger at det var påstander om at embedsverket var blitt kraftig overkjørt i saken. Og det vi da gjorde var at vi konfronterte Barne- og likestillingsdepartementet om at embedsverket var overkjørt. Masa, fikk ikke svar. Først 9 dager etterpå, den 22. februar, så ble det kalt inn til ny pressekonferanse og nytt brev fra Barne- og likestillingsdepartementet, hvor de da skulle legge frem alt på pressekonferansen. Det ble gjort et stort poeng ut at dette var helt åpent, alt var fremme. Det ble innrømt at det hadde vært en uklok politisk vurdering. Og det som også var ganske tydelig på det som kom frem her, det var at Kirsti Bergstø var den som i alle dokumenter ble referert til som en drivkraft. Og ingen andre som fremstod som orientert eller involvert i saken. Og det er på dette tidspunktet at andre store medieaktører kommer på banen, og det blir en sak også i andre medier, en stor sak også i andre medier enn Dagbladet. Nå vet jeg ikke om, skal vi se. Siden det var litt trøbbel med Arne Jensen og Lydia, skal jeg bare se om jeg får det til. Men bare for å ta det først, altså det ligger ikke her noen svar. Dette er konfrontasjonen mellom Martine Ørdal, Tore Beisaker og Audun Lysbakken. Hvordan ble det svar for dem? Altså de svar som har gått er med, så hvis det ikke er noen svar, så har det ikke gått noen svar. Det er den der første posten. April 2002, så sendte Mali en del. Ja, det ble aldri sendt noen svar for dem.
men ble formidlet noen muntlige svar på den, på noen som helst måte. Ja. Den var jo forsvant inn i et tomt hull i departementet, i posten, og vi hørte aldri noe tilbake. Nei, vi fikk aldri noen respons på den. Ikke fra noen, fordi jeg etterlyser jo heller ikke noen svar på den, i noen av de andre partiene. Ja, men det er... Men altså, det er jo heller ikke uvanlig, for å si sånn, at det kommer e-post hit som ikke får noe, som ikke får noe, altså av den typen. Mm. Sånn at det er helt sikkert det som har skjedd, at det aldri ble sett noe sånn. Vet dere at dere har svart, at dere har offentliggjort all korrespondanse i den saken da? Mm. Jeg er helt sikker på det. Nå har vi gått gjennom alt det vi har. Så dette her er også interne e-poster, det er ikke bare e-poster innenfor ja. Huset. Så nå har vi gravd i alt vi har av innbokser og utbokser og tatt av. Ja, det som er foranledningen for de her doble og triple spørsmålene om man har framlagt all dokumentasjon, det er jo at det var en veldig omtalt mail som gikk fra SU-lederen til Henriette Westhrin, om hvordan kan vi tenke kreativt rundt fordeling av penger. Den mailen ble aldri svart på, og når våre reporter spør da Audun Lysbakken hvorfor er ikke den mailen framlagt, så er svaret at den mailen ble aldri svart. Og det er så eksplisitt at Tore Bergstaker, som er vår mann på saken, spør i det opptaket her, spør Lysbakken, ja, betyr det du sier nå at e-posten har forsvunnet i et hull? Og svaret er ja. Det virket usannsynlig. Vi jobbet videre med det, og godt arbeid både opp mot dokumenter og kilder, og etter hvert så fikk vi dokumentasjon som gjorde at vi kunne kjøre oppslaget «Les den avslørende e-posten som SVs kronprins sa ikke fantes». For vi skaffet oss den e-posten, det svaret, og realiteten var at Henriette Westhrin svart på denne mailen her allerede samme dag på spørsmålet om de kunne tenke kreativt rundt dette sammen med SU-lederen, så svarer Henriette Westhrin: «Hei Mali, jeg skal sette i gang en jobb med å se på hvilke muligheter som finnes med en gang. Vennlig hilsen, Henriette Westhrin.» Det var også veldig krevende sak å dekke, fordi at det var, vi satt på mer info enn hva vi kunne bruke, rett og slett fordi at Vi ville unngå at man kunne snevre inn kildejakta underveis. Men det var et annet spor som vi også var opptatt av, for vi visste jo de skriftlige dokumentene som hadde gått gjennom departementet og ut til Jenteforsvaret, men vi var også sikre på at det var annen korrespondanse som var der, sånn at det ble etterspurt fra oss om vi kunne få tilgang på sms'er som omhandlet akkurat denne saken her. Torsdag 23. februar så ba vi om innsyn i alle relevante sms'er. Og under et intervju med Audun Lysbakken så bekreftet han at de sitter på sms'er hvor de diskuterer saken. Og de sms'ene var da oversendt til den interne granskningen i departementet. Men vi fikk ikke innsyn i den. Og etter 6 dager så ble vi også fortsatt nektet innsyn i sms-korrespondansen. Og da resulterte det i det oppslaget her. Vi visste også at han var orientert. Det hadde vi fra et skriv, at Audun Lysbakken var tidlig orientert om fordelingen, selv om ingen av den dokumentasjonen han framla tyder på det. Først når han går av den 5. mars, så ser vi sms'ene som bekrefter at Lysbakken hele veien visste hva som foregikk. Det er en sms-utveksling blant annet mellom han og Kirsti Bergstø. Hva skjer med pengene vi har bevilget til feministisk selvforsvar? Foregår det noe vi kunne lage media på? Det er spørsmålet hans. Konsekvenser på saken. Audun Lysbakken trakk seg som statsråd. Kirsti Bergstø ble ikke gjeninnsatt som statssekretær, flyttet tilbake til Finnmark. Departementsråd Harald Nybøen gikk av. Alle tildelinger i alle departementer for 2011 blir gransket av Stortinget. Og SVs partileder sitter ikke lenger i regjeringens underutvalg. Erfaringen vi tar med oss videre i arbeidet fremover, som var veldig tydelig i akkurat denne saken her, er at man skal være like obs på det man ikke finner som det man finner, og at man ikke skal ta et nei for et nei.